Hei, jeg heter Åse Marie. Jeg jobber med barselavdelingen. Jeg skal nå fortelle deg litt om hva som skjer når du reiser hjem fra sykehuset etter du har født. Oppfølgingen etter hjemreise fra barselavdelingen er litt ulikt organisert i landet, og også i de ulike kommunene. Det er også individuelt hva forskjellige trenger rett etter en fødsel. Spør om hvilken plan det er for din barseloppfølging før du reiser hjem fra sykehuset. Fødeavdelingen vil varsle din helsestasjon når du reiser hjem fra barselavdelingen etter fødsel. Jordmor eller helsesykepleier vil kontakte deg innen det har gått en uke og avklare videre oppfølging. Hvis du ikke har hørt noen ting fra din helsestasjon når det har gått en uke, må du selv ringe og avtale for videre oppfølging. Barnet ditt vil få tildelt samme fastlege som deg. På helsenorge.no kan du også lese journalen din fra sykehusoppholdet. Der finnes også mye god informasjon om tidene rett etter fødsel. Tiden etter fødsel, det kaller vi barseltiden. Og det er mange omstillinger, både kroppslig og emosjonelt, i denne tiden. Og noen har behov for mye veiledning og informasjon, og andre har behov for mindre. For at du selv skal komme deg raskt etter en fødsel, er det viktig at du tar godt vare på deg selv, slik at du har overskudd til å ta vare på de rundt deg og daglige gjøremål. Humøret kan svinge en del den første tiden etter fødsel. De store omveltningene som er i kroppen etter fødsel og de store forandringene i livet ditt kan spille inn på både humøret og psyken. Dette er vanlig og normalt, men dersom du føler deg veldig trist, nedstemt og har negative tanker, så ønsker vi at du tar opp det med enten fastlege, jordmor eller helsesykepleier. Depresjon etter et svangerskap og fødsel kan oppstå. Og mange trenger råd og hjelp til å håndtere dette. Vi anbefaler at du bestiller en time til etterkontroll hos fastlege eller jordmor 6-8 uker etter fødsel. Dette er en helsesjekk, hvor du også får mulighet til å snakke og ta opp ting som opptar deg. Samliv og seksualitet, inkludert prevensjon, kan også være tema på disse helsesjekkene. Det er derfor greit at du har noen tanker om dette når du kommer til denne kontrollen. Det er helt individuelt når man ønsker å gjenoppta seksuallivet rett etter en fødsel. Og tanker om at det er noe man ønsker å vente med er helt normalt. Og dette kan gjelde både for deg og for din partner. Dette er altså helt normal reaksjon etter en fødsel. Vent til dere begge to er klar og har lyst til det. Hvis du ikke ønsker å bli gravid igjen med en gang, så er ikke full amming god nok prevensjon. Så dette må du ta hensyn til. Slimhinnen i skjeden er tørrere rett etter en fødsel. Sårhet fra eventuelle rifter kan også spille inn. Så et godt hjelpemiddel kan være glidekrem. Etter en fødsel er det også viktig å trene bekkenbunnen. Det gjør man ved å gjøre knipeøvelser. Knipeøvelser, det virker forebyggende på urinlekkasje og ufrivillig luftavgang. Så ta godt vare på deg selv. Spør helsepersonell om det er noe du lurer på. Så ønsker jeg deg det beste.